Hei sånn, jeg Joakim Haraldsen, og velkommen til Uketube. Nicki Minaj skaffte store overskrifter med Anaconda. Videoen har nærmere 200 millioner views på YouTube. Og denne uken så prøvde J-Lo og Iggy Azalea seg på noe av det samme rumpestøntet. Work. Shake that. Go to work. Med låta Booty har de nærmere 30 millioner views på YouTube, og parodiene florerer allerede. Forrige uke snakkes var jo Ylvis in Truckers Hitch. Og nå har jo coverne allerede kommet ut. Sam Brett la ut sitt cover dagen etter. Pelle K la ut sin cover to dager etter. Ta en titt på det. Videoblogg, eller vlogs, er veldig stort I andre land. Vi en familie av 6 som har gjort daglige videoer for de siste 4 årene. Velkommen Shay, Colette og deres barn. Så hvordan kom du opp med denne ideen om å starte å putte ting på YouTube? Vi er på å bli annerledes I våre liv. En av Norges største YouTubere Sarah's Beauty Corner. Hun legger ut tutorials med do-it-yourself-tips. You can add a few more petals to make the flowers a bit bigger and bolder, like me. Time to draw some leaves. Take a green polish and draw two oval patches next to each flower, one on each side. Glitter Girl C en norsk blogger som legger ut sminkevideoer og tutorials på øyesminke. Det som gjør kanalen hennes så unik at hun driver så mye med sminke. This is the finished look. Denne uken så har mange lagt merke til motorsykkeljenta som passer på at folk ikke kaster søppel på gatene. Har dere lyst til å vise frem kanalen deres? Send oss gjerne en e-post til tips@norixgreens.no, så kan vi ta en titt på den, og kanskje dere blir highlightet I neste ukes Uketube. Vi ses om en uke. Husk å legge igjen en tommel opp, kommenter hva du syns, og husk å abonner.